president. Hvis jeg får lov å si noe til min gode kollega Tor Erik Forsberg, så må det være det at hvis han skal få gjort noe, så må han for all del ikke brette opp armene. Da må han brette opp ermene. Hvis armene forsvinner, så er det vanskelig å få gjort noe. President, det har vært en lang debatt. Vi går vel snart inn for landing, tror jeg. I tillegg til å følge debatten, så har jeg hatt gleden av å besøke Stortingets utmerkete lege i løpet av dagen og blitt satt på en dobbel penicillinkur. Det har naturligvis ingenting med debatten å gjøre, men det slo meg egentlig tidligere i dag at kanskje var det også andre som har hatt ordet som har gått på noen slags medikamenter. For maken til grunnløse og nærmest desperate angrep på Høyre og opposisjonen er det sannsynligvis lenge siden vi har hørt. Sonja Sjøli sa at hun hadde sittet 13 år på Stortinget og aldri hørt lignende, og det lover jo ikke godt. Nå har regjeringen vært i hardt vær en stund, og det er faktisk ikke opposisjonens skyld. Det har den klart helt på egen hånd. Og det er mulig at noen har tenkt i mørke korridorer de siste dagene at angrep er det beste forsvar. Og mange sitater og utsagn har kommet. Jeg har bare notert meg noen ganske få. Høyre angriper alltid velferdsstaten. Høyre vil bygge ned velferdssamfunnet. Rakke ned på velferden, var det en som sa også nå nylig. Høyre angriper konsekvent den norske modellen, og hvis vi skal tro regjeringspartienes representanter, så kommer det til å bli minst like ille som i Italia, dersom Høyre vinner neste valg. Og dette er ikke det Høyre som jeg er medlem av, som beskrives her, president. Det er ikke det. Det Høyre som jeg kjenner og er medlem av, det er et parti som kanskje ikke er like opptatt av modeller og systemer, men som er opptatt av mennesker. Som er opptatt av de menneskene som disse modellene eller systemene faktisk skal hjelpe. Og hvis det er slik i Norge, at det er noen som faller utenfor, så har vi altså fremdeles noen systemfeil å diskutere. Og jeg tror at alle som følger med må kunne se at vi har et paradoks i dagens velferds-Norge. Vi kan godt kalle det for velferdsparadoxet. Og det er det at mens vi stadig bygger ut velferden slik at den omfatter mer og mer og treffer flere og flere, og det er bra, så er det slik at de som faller utenfor, de faller til de grader og oftere utenfor, og der blir de værende. Derfor brukte det Høyre som jeg kjenner masse tid, masse ressurser under ledelse av Erna Solberg på å utmeisle et nytt program som vi kalte for Ny sjanse. Ny sjanse for de som faller utenfor, for det er altså fremdeles noen som gjør det, og hvis vi luller oss inn i den troen at vi har et velferdssystem som når alle, så ser vi ikke de aller svakeste.